Harald. Jeg vet ikke om du så plakaten hans, men jeg mener det. Vi er inne på Køleren, ikke sant? Det nye diskoteket er unik. Det er det. Eller unik, som du kan også kalle det. Vi har tenkt på å ta en tur, ikke sant? Kikke litt og se egentlig hva de gjør. Ok, er du med heller? Som sted med å ta lyset ut da, kanskje. Ta lyset, så går vi og kikker. Ja, gjerne også. Ta med lyset da. Ta med lyset du, Leva. Ja, kommer. Hæ? Ja. Kommer du med? Harald. Vi står på dass, ikke sant? Gunny. Yes, yes. Gunny. Ja. Yeah. Du, vi jobber her nå, ikke sant? Og vi har bygd om lokalet, og vi er i gang. Vi skal kjøre i gang hver eneste fredag og lørdag, ikke sant? På Unik, på Unik. Yes, 15 års aldersgrense. Ja. Er du med? Koster 35 spenn å komme inn. Er du med? Yes. Så, det er til å holde den der litt. Ja, ja. Så jeg tenkte at vi skulle kikke litt, for det er en del folk som jobber her nede, ikke sant? Men de stikker opp hele veien, altså, jeg mener det. Det skal vi ta en tur her, hva er det å se ut da? Du, Gunny. Her. Jeg tenkte vi skulle kikke etter vanlige plassen de pleier å holde, så jeg, hvis de kommer her og ser. Så kommer her og ser. Se her, hæ? Ja vel! Vi har fått med oss en av, du må være med her, Gunny. Du kom på TV-en, si hei til gamle og sånt. Du sniker deg unna, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja vel, hva du har gjort her nede egentlig da, egentlig, hæ? Nei, jeg vet ikke. Det er for feilt, ass. Når det gjelder, du skal jo stå i døra, ikke sant, da? Når de fine damer kommer da, og sånn, lar de gå forbi køen de da, eller? Nei, jeg tror ikke det. Ikke det, nei? Nei. Ja, bare skulke hen da. Du, Gunny. Ja? Jeg tenkte, skal vi ta et litt sånn lynkurs egentlig, i dans og sånn? Vi kunne vise deg på åpning, nå er det førpremiere, førstkommende fredag, ikke sant? Det er lørdag i dag. Ja. Førstkommende fredag, så er det førpremiere. Er du med? Yes. Ja, det må jeg holde opp. Og da er det altså, jeg mener det. Vi er åpen på den fredagen, ikke sant? Og så stenger vi ned i 3 uker, så er det premieren etterpå, så er det fullt kjør på en gass. Ja. Da skal vi stikke ned og se på noen koblinger og greier. Yes, yes. Ok? Yes. Okay. Sluva gjengen. Ja. Ah, Gunny. Yes. Vi står her. Jeg tenkte vi kan jo røve litt, ikke sant? Hva som skjer på åpningsdagen? På førpremieren holder du colaen, eller? Vi skal blant annet ha 2-3 show på åpningsdag. Vi kommer til å ha show hver eneste helg, ikke sant? Jo. Og jeg tenkte nå vi skal vise litt grann hvordan det vil bli danset her nede, og hva som er grevet inn for tida, egentlig. Det tenkte jeg at vi skulle gjøre. Så det, du, kanskje du viser litt grann først av den moven du har. Det Gunnien skal gjøre nå, det er noe som kalles Oh, what a raving man way. Og den tenkte jeg at vi skulle vise her nå. Hvis vi ser på Gunnien her nå, skal vi vise litt her. Se på Gunnien her, du ser liksom måten han går rundt på, ikke sant? Ikke sant? Ikke det sexy? Hæ? Så vet ikke jeg, det jeg tenkte jeg skulle gjøre, det er også noe som heter Rave, oh what a rave. Det er grevlig bra, altså. What about you? Det er bra. Det du begynner med, at du, ikke sant? Jeg følger med her. Du må se litt sånn kul ut, sånn som damene liker det, at du kommer ut på dansegolvet, ikke sant? Og du kikker deg litt rundt, får øyekontakt, så smiler du litt sånn skjevt, sånn. Og så begynner du. Så holder du på sånn, ass. Det er greilig bra for tid, ass. Det er inn det. Det er inn det. Så du må ta turen nedom, ikke sant? Alle? Yes. Yes, med meg og Gunny, 15 års aldersgrense. Først kommer den fredag kl. 7. Det er 12, det. Fredag 12, ja. Ja, stemmer det, ja. Det er sånn som kaller den 12.
Nei, det har ikke noe med Søren å gjøre, egentlig. Yes. Ja, velkommen tilbake igjen. Vi har nå vært nede og kikket litt på dette fantastiske som skjer nede i Køllerkjelleren. Og vil du få det med deg, så må du nesten legge turen ned der, som sagt, nå på fredag. Men, ser du noe mer? Om du ser noe mer? Ja. Hva mener du med mer? På programmet i dag, eller? Nei, jeg vet ikke. Jeg trodde det var du som visste hva vi skulle gjøre nå. Nei, gudene vet. Jeg vet ikke. Så, nei? Musikkvideo, kanskje, eller sånn, da? Ja. Opp til deg, da. Ok. Excuse me. How much is this book? For you, free. Take it. Nothing in America is free. Love is. Are you ready?